velkommen til ukas vlogg. Nå har jeg akkurat kommet hjem fra løpetur med en venninne. Og der kom første snøfallet nå i natt, og da tenkte jeg at jeg skulle trappe opp løpetreninga litt, da bli med en av de sprekeste venninnene mine på løpetur. Det ble snaue 8 kilometer, og det kjentes godt i beina. Og jeg skjønner at jeg må gjøre mer av dette her hvis jeg skal rekke skisesongen som egentlig har starta. Og for all del, jeg er i god form jeg, men har litt å gå på kondisjonen da. Men denne vloggen her tenkte jeg å dedikere til å vise dere hvordan jeg trener utenom treningssenteret. For jeg gjør egentlig ganske mye sånn hjemme og i hverdagen også, som absolutt bidrar til at jeg får et høyere aktivitetsnivå generelt, og at jeg får trent mye utenom senteret også. Fordi selv om jeg jobber med trening, så er det ikke alltid det frister å drive av. Ja, klemme seg inn på et senter. Så, det første jeg gjør da, som dere har sett nå, det er å ta meg en løpetur ute. Og nå løper jeg på dagen med venninne, men kanskje den vanteste rutinen min er en løpetur i uka med hunden vår, familiehunden som bor oppe i gata her. Og cirka en 50 minutters løpetur da. Så, og jeg prøver å få til det en gang i uka, nå som det er vinter. Jeg prøver å liksom holde på det. Og da får du deg en sabla god kondisjonsøkt da. Og det er liksom noe spesielt med det å trene ute når det er litt kaldt. Og nei, jeg liker det. Men nå er det på tide å komme seg inn og gjøre litt kjernetrening før det er klart for lunsj og så litt mer jobbing. Men vi kan jo ta kjerneøkta først. Looking fab. Jeg kan jo sette dere her mens jeg prater. Og så, som dere så, så avslutta jeg løpeturen med noen kjerneøvelser på stuegulvet. Jeg føler ikke at jeg trenger så mye vekter for å trene kjernepartiet da. Så det er ofte noe jeg gjør i forbindelse med kondisjonstrening, og da gjerne hjemme. Eller hvis jeg har en hviledag, så kanskje jeg kan finne på å gjøre noen øvelser på gulvet. Og, ja. Egentlig ikke så sjukt flink til å gjøre det, men når jeg er inne i litt sånn kondisjonsperiode, sånn som jeg kanskje begynner å bli nå, så gjør jeg det. Nå skal jeg drikke litt vann, og ikke minst lage meg litt lunsj, og jobbe litt til før mannen kommer hjem. Og så har jeg PT-timer i kveld, og ja, sånn går noen dagene. Skulle egentlig trene styrke i dag, men så ringte jo Huberta og spurte meg om å løpe, så da ble dette her i stedet. Deilig! Tindusja, en liten, ja, ikke halvtime akkurat, noen minutter senere. Og det er tid for lunsj, og mens jeg dusja, det viser jeg ikke til dere, så satte jeg inn dette her i ovnen. Det er laks og søtpotet. Det er helt gull med sånne former, for da kan man liksom bare slenge det opp i formen og dusje og styre årene mens det står i ovnen. Og så kan man spise pizza.
Hallo og god onsdag. Ja. Nå har jeg akkurat kommet til Alfa trening i Drammen, hvor jeg har PT-timer, men nå skal jeg først trene selv. Og hittil i dag så har jeg stått opp og vært i møter inne i Oslo hos Egmont Publishing. Nå er jeg tilbake i D-Town og skal trene. Og selv om jeg har fokus på all den treningen jeg gjør hjemme i den vloggen her, så tenkte jeg kan jo vise deg en økt på treningssenteret også. For liksom det var litt lenge siden. Så nå skal jeg kjøre en helt vanlig, digg, god styrkeøkt. Og så har vi fått Assault Bike her på huset. Jeg skal vise deg. Det den rakkeren her. Husker du vi... Jeg trente med Kristin Holte på den jeg og Silje var på CrossFit. Ja, og den jo ganske hard. Så tanken først en vanlig styrkeøkt, og så runda med intervaller på den. Ja, vi får se hvordan det går. Først skifting, og så trening.
som dere så, ferdig med å trene, og nå skal jeg planlegge timen til kunden min, bare se hva vi skal gjøre. Så var det litt av kattevask før det kommer, kanskje. Og det gjør det. Good morning. Prøv å få litt lys, kanskje. Du, nå er det torsdag morgen, og jeg har stått opp for en god stund siden nå da. Klokka er 7:50. Og jeg har deadline på et par saker som jeg må jobbe med nå på morgenkvisten, og så blir det veldig trenings etter hvert, og så skal jeg pakke og komme meg til Oslo, for denne helgen her så er det NIH Convention. Men først altså så skal jeg jobbe litt, og ikke minst så må jeg gjøre litt stretching, for jeg kjenner at kroppen er stiv som en stokk, spesielt korsryggen. Det er på en måte der jeg kjenner det, spesielt nå som krokken eller mensen nærmer seg, så blir jeg veldig fort stiv i korsryggen, og da liker jeg å strekke litt når jeg er hjemme, sånn at jeg slipper å bruke masse tid på det når jeg er på trening da. Men først så skal jeg og den fine hetta mi jobbe litt mer hjemme. Senere, i eksakt samme posisjon, så kjennes det som at jeg liksom har stivnet i hele kroppen. Sikkert på at dere kjenner en følelse, enten om dere sitter i en sofa eller en kontorstol eller hva man sitter i. Så da pleier jeg som regel å enten bryte opp arbeidsdagen med en gåtur, men det skal jeg gjøre i kveld sammen med Maren inne i Oslo. Så da tar jeg heller litt stretching på stuegulvet. Og da, jeg tror jeg har snakket til dere, mange av dere, om det før, men da er det spesielt en ting jeg tyr til. Og det er noe som heter romvudd. Skal vi se her. Og det er jo for så vidt en betalingsgreie da, men man kan teste gratis en uke, vet jeg. Så da vet du det, men det er bare enkel stretching da. Så da logger jeg inn. Jeg har et eller annet medlemskap der. Og inne på nettsiden her så har de da en ny stretching-sekvens hver dag egentlig. Jeg gjør det ikke hver dag da, men jeg vet alltid at det er noe nytt. Som varer i typ maks 25 minutter, så kan man velge en kortere variant hvis man vil det. Og å drive og stretche lenge på treningssenteret, det gidder jeg ikke. Ikke finner jeg ro heller. Men det passer perfekt å gjøre hjemme på stuegulvet. Både fordi man ikke trenger noe utstyr, kun en kroppsvekt. Men mest fordi jeg bruker det som en tid til å finne litt sånn ro i meg selv, og jobbe litt med pusten, og alt det der litt sånn yoga-greiene som ikke er yoga. You know. Så ja, da er det bare å sette i gang da. Basic variation of lizard, targeting the muscles of the back left leg and the front right gluteal group. This will be a 1 minute position, starting now. Slide out of this position, lie down on your stomach. It'll take 30 to 45 seconds for this short rebound.
Og det var det. Så skal jeg stoppe her. And there you have it. En litt annen type trening, bevegelsesform enn jeg pleier å vise dere. Men som sagt, det her er ikke noe jeg pleier å gjøre på treningssenteret eller filme egentlig, fordi det er liksom litt sånn me time. Men stretching, som jeg nevnte, det er noe jeg gjør hjemme og ikke på treningssenteret. Da er det bare litt sånn kjapp dynamisk oppvarming for å få bevegelsene til å sitte, og så er det rett på styrkeøkta. Så hjemme gjør jeg den stretchingen som gjør at jeg er sånn, ja, passe mobil da. Og underveis, jeg vet ikke om dere så det eller hørte det, det finner jeg ut når jeg klipper sammen det her, så prøver jeg å jobbe godt med pusten. Og det jeg alltid tenker da, er at jeg skal tenke at jeg skal puste inn på 4 sekunder gjennom nesa, og så trekke pusten godt ned i magen, virkelig blåse opp magen, og holde den der i ca. 4 sekunder. Og så blåse ut gjennom munnen på 4 sekunder, og virkelig kjenne at jeg bruker magemuskulaturen til å presse lufta ut. Så der blir det... Oi, det var skikkelig kleint å gjøre på kamera. Ja, man kommer veldig inn i den modusen når man gjør det greiene her, da. Og vet ikke jeg, uansett hvor stresset jeg er, så klarer jeg å roe både meg selv ned og ikke minst topplåket når jeg gjør dette her. Man finner litt sånn tilbake til seg selv, og ja, man blir litt sånn glad da. Man får en sånn indre ro. Så ja, det er ikke yoga, men jeg tror det er noe av det her disse menneskene snakker om når de ja, snakker om hvor mye de elsker yoga. Jeg elsker det her, ja, og jeg ser funksjonen. Så det var den siste greia jeg gjør av liksom hjemmetrening. Utover det så skjer vel det meste utenomhus. Det er også noen hjemmetreningsøkter innimellom. Men det er mest når jeg er liksom på hytta og bortreist på ferie sånn at jeg gjør det. Det er ikke så ofte hjemme i stua. Men jeg oppfordrer veldig mange andre til å gjøre det, fordi man har en travel hverdag, og man jobber ikke nødvendigvis med trening, sånn som meg, og da er det søren meg vanskelig å alltid få tid til det. Og det da å være litt rå på å fortsatt hoppe i treningstøy, men gjennomføre økta hjemme, det mener jeg er liksom en viktig greie for veldig mange da. Men ja, jeg må jo være ærlig og si at jeg gjør ikke så mye av det sånn hjemme i hverdagen. Men nå som følelsetiden nærmer seg, så kan det hende at det blir noen hjemmeøkter. Nå skal jeg ned og spise frokost, og så er det opp til NIH for NIH Convention 2017. Det får bli i en egen vlogg, for nå tipper jeg at denne har blitt ganske lang allerede. Jeg håper at du fikk litt sånn inspirasjon til hjemmetreninga di. Det kommer godt med nå som det nærmer seg førjulstider, travletider. Og så fikk du også en treningsøkt, gjorde du ikke det? På en treningssenter. Vet du hva? Nå må jeg stikke. Vi snakkes neste uke. Takk for at du så på. Hei!